er det sykeste jeg har sett. Det er en gryte, rett og slett. En grytevask. Wow. Tror du det hadde vært mulighet til å få en gulrot? Hyggelig fellesfrokost der. Er det koselig, Ingrid? Jo. Har du sovet godt? Sovet veldig godt. Ja, det er bra. Det er fortsatt plass til flere her. Der kan jeg sitte igjen. Der kan jeg sitte igjen. God morgen. Velkommen til en ny vlogg. Nå fra Lensreide i Schweiz. Må jeg innrømme at Schweiz... Ja, ok, det ser. Det er noe potensial til blått her. Schweiz viser seg ikke fra sin beste side hittil. Med liksom litt sånn sluddvær og sånn, men samtidig, det var meldt at det skulle sludde helt sykt akkurat nå. Så det gjør det jo ikke. Ellers så bor vi rett i stadion, så har vi tatt på seg skia og smakk ned i løkene, som er de. Men vi har fått covid i kroppen, så det vil da si at nå er det munnbind og avstand og porter og hva ser jeg her, der nede er stadion, og vi bor der, så det er jo veldig, veldig greit. Det er munnbind og porter og alt sånn. Nå var ikke jeg så veldig med folk forrige uke heller, så jeg er ikke så bekymret, men for egen helse, men likevel. Det er veldig mye sykdom som ettergår nå. Og det er også en slags sånn gul trøyeforbannelse, siden Franci hadde gul trøye, fikk covid. Lo hadde gul trøye, fikk covid. Og nå er det på en måte min tur. Og jeg som er litt overtroisk kjenner jo på det. Men det skal nok gå bra. Ok, planen er jo at denne skal bli søt. Akkurat nå, litt usikker. Skal bli en giraff. Det er veldig lang hals. Hva syns vi? Ok, armen skjelver litt, jeg er litt nervøs. Men... litt spent på hvor lenge den trøya her kommer til å vare. Flaksfelt er jo ikke gult. Neida. Jeg er ikke nervøs for at jeg har denne trøya i dag, selv om det hviler en forbannelse over den. Men jeg er veldig nervøs fordi det er høyde, og jeg har ikke så mange gode erfaringer i høyden før. Og nå har det snødd litt, så det er lavtrykk, så da føles det enda høyere. Og jeg prøver å tenke positivt, men jeg klarer ikke helt å tenke superpositivt på at dette skal jeg takle, men jeg skal gjøre mitt beste. Det er faktisk det jeg kan gjøre. Mitt beste i dag er å ikke åpne for hardt, åpne kontrollert, gå godt teknisk på ski, ha roen på skytebanen, og en god siste runde. Så får vi se hvordan det går. Dere som ser på vet jo hvordan det gikk. Om det gikk bra eller dårlig. Men jeg vet ikke. Så jeg skal lykke til. Der vet du. Men altså. Oi! Hæ? Hvem hadde trodd i høyden? My enemy number one. Veldig fornøyd. Det var en positiv overraskelse. Jeg er veldig stolt over at jeg ikke mistet troa. Men prøver igjen og igjen. Og igjen og igjen. Og så går det til slutt. Når man ikke gir opp. Ok, jeg må bare vise. Se. Oi, så fin denne blomsterbuketten var.
Det er den fineste låsbuketten jeg noensinne har fått. Altså, you did good, Lensreide. Wow, jeg må få satt den i vann, altså. Det er så synd, fordi de bukettene, de blir jo på en måte, får jo aldri skinne etterpå. De blir liksom ofte bare plassert et sted eller noe sånt. Men de er jo liksom så fine, jeg kan jo ikke ta med dem hjem. Jeg skal ikke hjem for en måned uansett. Au, au, au. Au, det var vondt. Men... Se, jeg er så frøkt, ass. Sveis, ass. Ja. Det er en nytt tilskudd i vloggen, dere. Tenk om jeg kan ha den sånn. Jeg ønsker jeg hadde en liten koie her i Svitserland. Bare synd at det er så dyrt her, vet jeg. Jeg hadde hatt råd til glatt vann, men... Bortsett fra det. Sekund. Det var en love boost, ass. Jeg vil bare få det til hvert fall. Har du begynt med sånn stille heiing nå, Karo? Hæ? Har du begynt med sånn stille heiing? Ja, det var ikke noe. Og så sprakk den, eller? Nei, det gjorde det ikke. Han sprakk ikke, men Weber tok han med 20 sekunder siste par hundre meter, eller? God morgen, bokstavlig talt. Nydelig morgen, ja. Det er ikke noe å si på det. Altså, det er første dagen jeg ser Lensreide sånn. Eller dalen, ordentlig. Tenk å være på Rando der oppe. Det er sånn litt magisk når sol skinner fra. Og så bare ser du kontrastene i kjela, ikke sant? I dag er det jaktstart. Helt, er du klar? Ja. Det er bra. Det er jo good vibes på morgenen her i dag. Så da får vi med oss det ut på ski. Oi, oi, oi. Du? Good vibes only. Ja. Good vibes only. Ja. Jeg har nå laget en avtale med Sjur om at han ikke skal spørre meg om jeg har sovet godt. Men bare si god morgen. Så jeg ikke blir minnet på hvor dårlig jeg har sovet. Så nå ble det en bra morgen da. Ser du bra? Det tør jo å si det litt. Ja. Det er ikke vondt, men... Har du sovet godt? Nei! Drit i! Nei, jeg er ikke personligheten min som snakker. Det er søvnproblemene som snakker. Så jeg tar full avstand til hva som kommer ut av munnen min. Det skal bli bra. Her er det noen som har... kontroll på tingene sine. Gi meg litt av det, liksom. Hvorfor legger du opp til å løpe på ettermiddagen hvis du får vondt i magen hver gang? Nei, bare fordi det er fint å gå på ski, og det er mer naturlig å gå på ski på morgen. Men kan du ikke gå og ha hardøkt på ski? Jo, men det er jo løping jeg skal måtte... Satse på? Satse på nå i starten, for å bygge opp form, ikke? Det er effektivt. 5x2 minutter ski føler jeg liksom blir veldig lite, men 5x2 minutter, nei, 8x2 minutter løp, føler jeg blir litt mer sånn, da får jeg liksom lite. Jeg lover det. Det kommer utover. Hva går det her med Wordfooden? Det kommer utover sesongen, så skal jeg ha mye. Der kan jeg, altså, Sjur, du er jo min største motstander her. Er han din største motstander, eller? Egentlig ikke, men det er han jeg slår mest. Ja. Så her er vi da dobblet, mens på den andre vi har, wow. Fy søren. Fy søren. Så det er jo da selvfølgelig en seier der. Men han må steppe opp. Steppe opp his game. Slå en som ligger med en. Jeg er veldig klar, for jeg har bommet med en time. Så greit å ta på seg skiskoene en time og 40 minutter før man skulle dra.
bra noen her minte meg på det. Jeg har noen liker kontroll. Jeg er i sengen da. På strikka. Og så hører jeg bare skoene til Ingeberg. Så er jeg bare... Du hørte bare boen bare stramme og så. Jeg bare... Nå! Hva er det? Jeg skjønner ikke. Ja. Det er bedre å være en time for tidligere enn en time for sen. It. For to poeng kommer noen skyld med. It. To poeng! Men alle de andre ordene her er jo bare piss. Ja, det er mye piss. Nei, okra, sage... Å si god. En urt. Det er det samme som å si en hansk. En urt, det heter jo en urt. En urte? En urt. Flere urter. En hansk, flere hansker. Nei, det er ikke det samme. Jo. Hæ? Hæ? Det er det samme. Du sa en urt. Ja, det heter jo en sier, urt. Og jeg sier, jeg mangler en hansk. Nei. Jo, jeg gjør det. Sier du det? Ja. Nei. Skal du si noen ting? For du sier tråd. Ragnar, hva sier du hvis du skal si nål og... Tråd. Ja, ok, nå slutter jeg videoen, for det er en feedback. Ok, folkens, hva skal vi si om dagens løp? Altså, jaktstarten i Lenzerheide. Den var jo ikke så bra. Altså, det er det dårligste løpet jeg har gått. Jeg gikk en kilometer strafferunde, liksom. Er det mulig? Men det var bare et sånt nattaløp. Hvor bare ingenting funket. Så det har jeg allerede glemt. Nå legger vi det bak oss. Og så, det har på en måte, det har jo nesten gått for bra hittil i år. Og når jeg blir nummer 15, og det var liksom det dårligste løpet på så lenge jeg kan huske, så tenker jeg at da har jeg på en måte vært litt bortskjent med at det har gått veldig bra. Så det er ikke nytt å grave seg ned av den grunn. Så vi bare prøver på nytt i morgen. Før juleferie. For nå, altså, nå er det ikke mye igjen av det overskuddet som jeg kunne ønske jeg hadde, ass. En siste innsats. Ok. Siste konkurranse gjennomført, og nå er det jo da som vanlig... Full kaos her. Nå er det da å pakke alt som er, og det skal liksom... Ja, her er forresten rommet, en liten room tour. Altså nå, så rotet det som dette har det faktisk ikke vært her nå. Jeg bare må bare si det. Men dette har jeg egentlig ikke tid til. Lol, hvorfor gjør jeg dette? Her bor jeg altså. Jeg er på et slags vandrehjem dette også. Vi skulle egentlig hatt... Bade. En liten. Det har ikke vært så kaldt at man trenger pustemaske her, men en liten dusj. Her, de klærne må jeg jo huske. Her, og så skulle vi egentlig delt rom på disse køyesengene her. Men siden vi hadde litt covid i troppen, så fikk jeg alene rom. Så, men nå skal jeg da videre til Lavassé i jula. Og nå skal jeg sitte på italienerne, og jeg er livredd for å være for sent ute, og jeg er allerede for sent ute, så nå er det bare... Ja, uansett. I dag ble det en femteplass. Jeg er egentlig veldig fornøyd med det. Så da tror jeg vi bare avslutter vloggen der. Og så blir neste vlogg fra juleferie i Lavassé. Og nå er jeg så klar for juleferie at jeg tror ikke dere forstår meg. Ta meg.